litterært bokbad. Dette er en kulturell storhenning. Vi har jo funnet ut at dette er et kulturelt kinderegg. Her har vi museum, litteratur og teater i sving på en gang. Gikk det bra? Anledningen er at Telemark Museum nå får ut et ferskt forskningsresultat. Det er jo det vi på museet, vi skal produsere kunnskap, og det er en lang og tornefull prosess. Jørgen har holdt på lenge. Og det å produsere et sånt verk som vi har foran oss her, og som er til salgs bak her, det krever årevis med lesing, tenking, grubling, skriving, forkastning, rive seg i håret, bli rablende gal, mer lesning, grubling, sjekking, fotnoter, stemmer, stemmer ikke, mer sjekking, enda mer trippelsjekking. Og så til slutt noen euforiske glimt i øyet, roser i kinna. Det stemmer. Teoriene bygger seg opp, argumentene slipes, og det begynner å ligne på noe. Og nå er boka her. Det er en baby som du skal få lov å få det fulle hele farskapet til, men vi er mange stolte tanter og onkler og besteforeldre og andre. Og nå skal den ut og svømme da, eller slå på egne bein, og nåde den som kritiserer, innvender. For nå har jo sannheten om Ibsens barndom kommet på bordet. En gang for alle. Ja, det tar i hvert fall en 20 år til noen liksom finner ut at det ja, var noe dette egentlig sannheten. Nei, vi skal begynne allerede nå med å få en kvalifisert lesning og kommentar og samtale om boka. Bokbader er Thomas Bye fra Teater Ibsen. Som da skal bokbade Jørgen Hove, forfatter. Og da er jeg spent på om dette blir en sånn hyggelig lite strandbad med sånn dyppe tærne i en sånn liten strand hvor bølgene slår og havet ligger der og glittrer og sånn. Eller om man kommer til å hive Jørgen og boka ut fra 10-meteren. Eller enda skummelere om vi får et litterært waterboarding prosjekt her. Så vær så god, jeg overlater mikken til Thomas Bye. Takk for det. Jeg har tenkt selvfølgelig at er det en ting du ikke gjør ustraffa i Skien, så er det å kødde med Henrik Ibsen. Og det driver altså Jørgen Hove med. I alle dager, Jørgen. Først må jeg bare si, jeg har notert at altså, omfanget av boka, du har skrevet en bok som handler om Ibsens liv, Ibsen-families liv. Du starter med Ibsens besteforeldre, bestefar, og så ender du helt opp i 1941 med den siste gjenlevende Ibsen-medlemmet. Og så har jeg notert her at etter å ha lest boka, så tenker jeg, og da er jo ikke spesielt waterboarding-opplegg på gang her, men derimot skryt, at du besitter en helt vanvittig detaljkunnskap. Jeg må jo få sagt det, det å lese den boka. Jeg blir helt svimmel av å lese den boka, fordi den er, altså hvordan har du i alle dager har du klart å anskaffe all denne informasjonen om ting som ligger såpass langt tilbake i tid? Det er veldig imponert over, må jeg si først. Og jeg tenker at du er det menneske i verden som sitter på mest kunnskap om Henrik Ibsens barndom. Jeg vet ikke om du ønsker å kommentere det. Nei, det kan jo for så vidt stå uten noen kommentar. Men, ja. Men jeg må jo si at jeg kan veldig mye om Henrik Ibsens barndom, men det er jo også begrenset til Henrik Ibsens oppvekst, altså til 1850 cirka, og familieforhold, det er det. Så Ibsen som voksen var han, kan jeg egentlig ikke så veldig mye om. Jeg skjønner. Da skal vi fokusere på barndom primært her. Du ble sagt noen ord her litt om omfanget på arbeidet ditt, men kan du si litt om hvor lenge er det du har jobbet med denne boka? Jeg vet ikke om årstallet ble sagt her. Jeg har holdt på å samle kilder siden jeg begynte å jobbe på museet i 2008. Og så har jeg selve skrivearbeidet, jeg skrev liksom i halvannet år, hvor jeg bare satt og holdt på med det.
Og så trodde jeg at jeg var ferdig, og så hadde jeg tatt et par år til. Skjønner. Du, vi må starte litt, fordi i boka så tar du først for deg fortellingen om Ibsen slik som vi har kjent den. Nå kan ikke du bare gi oss litt kort, hvordan har Ibsens historie vært kjent i grå trekk? Det har vært viktig for litteraturhistorikere og biografer å fremstille Henrik Ibsens oppvekst og som en form for lidelseshistorie. Altså at han at det var vondt og faren gikk konkurs eller mistet i hvert fall masse penger og stakkars Henrik måtte da flytte på landsbygda til et lite småbruk som var ganske falleferdig. Faren begynte å drikke mer. Han var også ganske brutal, sånn som han ble fremstilt så sent som i NRKs filmatisering av denne historien i 2006. Ja, sånn at man konstruerer et barndomstraume som Henrik Ibsen bearbeider senere i diktningen sin. Riktig. Du har gitt meg en liten sånn pamflettsak der du har skrevet 40 kveruleringer på biograf Michael Myers biografi, eller vel anerkjent biografi, der Myers skriver om hvordan Knut Ibsen går rundt og små hånler av de som bedre stilt enn ham. Og så har du skrevet en kommentar der det står sludder og pølsevev. Altså, hvorfor har vi hatt dette behovet for at Ibsens barndom skal være en lidelseshistorie? Først så tenkte jeg at for det var jo en gåte for meg da jeg begynte å skulle sette meg inn i historien. Og så tenkte jeg, da jeg leste de forskjellige biografiene, så tenkte jeg at denne fortellingen har oppstått fordi at man er så opptatt av å knytte diktningen til biografien, sånn at man at det mer eller mindre tilfeldig smitter på en måte stanken av Rottejomfruen og fylla i familien Ekdal smitter på en måte over i familien Ibsen. Men så har jeg tenkt litt nøyere over det og funnet ut at det er egentlig ikke forklaringen på hvorfor, altså det er mer en virkning, for jeg tror årsaken til at man har villet ha den historien på den måten og derfor har brukt diktningen som kilde, det er egentlig krav som ligger i, eller forventninger, ønsker som ligger i litteraturhistorien. Litteraturhistorie er jo et fag som er veldig tett knyttet til nasjonalstaten, altså det at Norge er en selvstendig nasjon, og også i biografisjangeren, altså biografien som sjanger har en forventning om, særlig forfatterbiografier da, har følger et mønster, en bestemt historie om, som handler om at altså som egentlig er en kopi av Jesus biografi, eller en sånn Fugl Føniks-motiv at det store geniet skal komme fra ingenting, og så altså du skal være en elendighet og en kamp, og så skal du blomstre opp ut av dette. Jeg må også byde meg en stemme. Ja, ja. Du kan ikke skrive det uten at du kommer fra harde kår. Nettopp. Ok, jeg skjønner. Men vi skal gå litt inn på liksom hva du bringer inn som er nytt her, men hvorfor har vi, så vi har, du har forstått et svar på det, så hvorfor har vi godtatt at biografene har liksom bedrevet veldig stor grad av antagelse, diktning og overdrivelser? Har vi et behov også, vi som lesere? Ja, det er også en måte som en som heter Marianne Egeland, som har skrevet om biografisjangeren, som hun forklarer det på den måten at det er viktig for biografen å overføre den sympatien som leseren har for bøkene, den må også kunne overføres til selve forfatteren. Og da er det da er det et veldig enkelt grep å fremstille den forfatteren. Du skaper sympati ved å fremstille barndommen for eksempel som helt forferdelig da. Riktig. Og
i Ibsens tilfelle så har man gjort det ved hjelp av blant annet diktningen. Sånn at man refererer til Henrik Ibsens skildringer av oppveksten til Brann, som du kjenner ganske godt, tror jeg, egentlig. Ja, du har jo vært på Brann. Det stemmer. Mm. Ja, det er en hard barndom. Det er en tøff barndom. Og, men det er da, altså, Gerhard Gran, som en av de første Ibsen-biografene, han bare siterer hele Branns barndom, og så sier han, derfor så kan vi konkludere med at Henrik Ibsen, alt fra barneårene, hadde blikket vendt mot livets nattside, eller noe sånt. Og du som forsker tenker at dette er kanskje ikke, det er ikke veldig god forskning, er det du? Nei, det er ganske dårlig forskning, rett og slett, ja. Ja, men da får vi liksom skjære gjennom, ok, hvordan var, altså hva slags familie er det da Henrik Ibsen egentlig blir født inn i? Ja, det var jo også et utgangspunkt for boken min da, akkurat det spørsmålet, fordi at det har skjedd det som jeg i innledningen til boken kaller for et paradigmeskifte, som er kanskje litt stort ord, men det er da en liten bok som kom ut på Ulefoss i 1996, skrevet av Ruth Berland og Arvid Høgvold, som for øvrig sitter her i dag. Som konstaterte, altså de undersøkte da hvilke slektsrøtter Henrik Ibsen hadde som kom fra Ulefoss. Og gjennom den boken så ble man oppmerksom på at Henrik Ibsen var i familie med en hel haug med av de aller mest ledende, liksom de mest fremtredende personene i Telemark da. Og så har Jon Nygaard tatt videre dette perspektivet gjennom boken Av stortest bekommen, som kom i 2013. Og da først fikk jeg egentlig denne boken til Høgvold og Berland riktig oppmerksomhet. Ja. Og så har jeg forsøkt å ta deres perspektiv videre, og så se, ja, hvilke konsekvenser har det for biografien til Henrik Ibsen? Fordi at dette betyr jo at Henrik Ibsen kom fra en kultur som vi egentlig vet en del om fra før av, da. Det er, det er en patrisierfamilie. Ja, det var det begrepet Henrik Ibsen brukte selv når han omtalte sin familie. Altså det er da snakk om for mange hundre år siden så kom det innvandrere til dette distriktet og til Norge generelt, som var på en måte invitert mer eller mindre av eneveldige danske konger for å utvikle naturressursene her. Og dette var en liten klikk med folk som holdt seg giftet seg med hverandre og hadde liksom utviklet en egen kultur, en elitekultur som var preget av distanse til oss vanlige bønder som bodde her fra før, urbefolkningen, som de så sterkt ned på. Og det er utgangspunktet, tenker jeg, som er interessant å se hvilke virkninger det har det for Henrik Ibsens biografi hvis vi ser at han kom fra det utgangspunktet. Da jeg hadde en liten samtale med deg, så skulle jeg forsøke å forstå dette her, så spurte jeg, kan man bruke ordet kastesystem? Og da sa du, ja, det er egentlig et ganske godt ord. På hvilken måte kan man sammenligne med et kastesystem? Det er jo en lokalhistoriker som jeg har brukt ganske mye, som heter James Boxenius, som har brukt nettopp det begrepet for å beskrive dette samfunnet. Og kastesystemet går jo ut på at det er ikke evnene dine, eller interessene dine, eller talentene dine som definerer hva du skal gjøre i livet ditt. Det er hvem du er sønn eller datter av. Det er det som definerer det. Blir du født som en bonde, så dør du som en bonde. Riktig. Og blir du født som en patrisier, altså, jeg bruker da patrisier som en samlebetegnelse på den eliten som bestod både av embedsmenn, men også av handelsborgere og skippere. Okay. Og de var like statisk der, altså det var ikke noe, det var ingen inngifter eller noe sånt i mellom disse kulturene, er veldig, veldig smått. Det løsner jo på 1800-tallet, og det er det som er familien Ibsens katastrofe, egentlig. Dette kommer vi tilbake til. Du, altså, er det sånn at tidligere biografer ikke har hatt kjennskap til dette?
Ja. Eller det ser jag bara för sånt. Ja, för det är för mig att det är väldigt rart för vi har ju visst att det samhället existerat eller att det var sånt samhället var. Det blev det samhället det var inte sånt i Ibsen-biografin eller av märklig grund. Och ja, sånt man framställer det som om familjen Ibsen tillhörde den ypperste överklassen och så faller det liksom helt ned och blir småbrukare. Och det är alltså en helt utänklig förlopp. Aigo de Figueiredo, han löser ju detta. Vi har rätt och slett säga att Ibsen-familjen var aldrig helt uppe i det överste skiktet. De var småborgare, alltså vanliga folk som prövde att karra sig upp och nå en sån position. Men så klarte de sig helt och så kollapsade de efter det. Mm-hmm. Och denna förståelsen då, att Ibsen kommer från en patricierfamilj, du skriver att denna nya förståelsen av Ibsens kulturella bakgrund, det utgör en paradigmatisk revolution. Inte bara ett paradigmskifte, det är en paradigmatisk revolution. Varför det? Jag likar att säga ting lite våldsamt. Jag har egentligen hoppat att... Det är inte sant. Jo. Nej, men jo, det är helt sant. Men det är då utifrån att jag först har definierat det som en egen forskningsdiskurs, akkurat den historien om familjen Ibsen och Henrik Ibsens uppväxt. Och inför den diskursen som uppstår där med Oskar Mosfjell i 1949 och som blir vidareförd av Einar Østvedt och Leif Roksund, så inför den diskursen så menar jag att vi kan snacka om en paradigmatisk revolution, för att vi plötsligt får en insikt som inte bara är ett tillägg till annan insikt som vi allerede har, men det är en insikt som gör att vi måste kasta allt på båten och börja på nytt och läsa källorna en gång till utifrån nya förutsättningar. Och då tänker jag att ja, det kan minna om en paradigmatisk revolution. Greit. Jeg skal la deg slippe unna midlertidig. Kanskje slipper jeg på igjen når min staner det. Men bare sånn formens skyld, og du, det, forstår jeg det rett hvis jeg sier at denne nye forståelsen av Ibsens barndom ikke gjør at jeg skal lese verken hans på en ny måte? Jo. Eller, ja, det kom jo, det er så lenge siden jeg gikk på universitetet, da var det liksom om jeg ikke blande sammen biografi og litteratur, at meningen i en litterær tekst oppstår i leserens møte med teksten. Hvis det var sånn inngang, så er jo selvfølgelig, det er jo ikke noe vits i å lese den boken i det hele tatt, egentlig. Eller biografier, eller gå på museer, for den saks skyld, eller litterære museer. Men, så jeg jobber med å legge fra meg den vinklingen da. Og hvis du er ute etter å finne ut gjennom Ibsens diktning, og finne ut hva var det egentlig Henrik Ibsen mente med dette, ikke bare hva opplever jeg når jeg leser teksten, men hva mente Henrik Ibsen med det, da må jeg lese tekstene på nytt. Fordi det er en ny historie om Henrik Ibsen. Riktig. Ok, hvordan var unge Henrik Ibsen? Hvordan vil du skildre unge Henrik Ibsen? Det er jo egentlig også noe som vi da får litt mer innblikk i gjennom dette paradigmeskiftet. Fordi at vi nå vet noe om hvilken kultur han kom fra, så vet vi også noe om hvilke grunnleggende verdier han ble sosialisert inn i. Og min gode kollega Thor Garåsen, han har skrevet i en bok om byggeskikk faktisk, som ikke har noe som helst med Henrik Ibsen å gjøre, men så har han skildret noen av konvensjonene i liksom, oppdraget idealet blant disse patrisierne. Og da var det snakk om en distanse mellom foreldre og barn, og viktig. Altså barna og foreldrene, de skulle ikke omgå så mye, de møttes gjerne ved måltider, og da var det også et sånt rituelt samvær. Men også det at de ble opplært av disse guvernantene eller huslærerne som de hadde til å betrakte seg selv som noe unikt og opphøyet. Så det var viktig, det var den grunnleggende sosialiseringen som Henrik fikk fra han ble født og i mange år fremover. Det at han ble opplært til at han skulle ikke leke med de andre barna.
Og han var opphøyet. Han var noe bedre, noe finere, og noe, noe, ja, noe... Ja, det er jo derfor jeg endte opp med å kalle ham for en klysete overklassefyr i avisen for en tid tilbake. Vi er fortsatt sur for deg. Ja, jeg skjønner det. Og det er jo litt unuansert, men... Men er det sånn at liksom den klysete... Er kilden der kunnskap om patrisierne? Eller er det kilden kunnskap om Ibsen spesielt? Det er begge deler, fordi at hans egne samtidige sa jo også det at han, altså de opplevde ham som viktig og kry. Og han var så viktig og kry at han provoserte de i den utstrekningen at de banket han opp. Og dette har man da i senere tid tolket som en slags form for mobbing av stakkars lille Henrik Ibsen. Mens egentlig er det altså han som... Jeg må. Ja. Ja. Så egentlig er det jo snarere nesten omvendt da. Eller, altså han var så høy på seg selv da. Ja. Du må si noe ord om teater, om dukketeater, som da beskriver den unge gutten. Ja, for han er mye mer enn en klysete overklassefyr. Han er også en fyr som beskrives som han var livlig, han har masse humor, han elsker å opptre og være midtpunktet. Altså han står igjen og ser på når de andre barna leker, men ikke sånn at han er utstøtt, for det er jo også sånn som han da har fremstilt at han fikk ikke være med i leken, han måtte stå utenfor og se på de andre. Det var ikke sånn, og han foretrakk, fordi han hadde den oppdragelsen han hadde, å stå utenfor og se på de andre. Men så, og så sier de at han kunne le av de og sånn, og så gikk han da snart inn til sine bøker, for det var der han foretrakk å være. Det var å sitte inne i et lite mørkt kott og lese i bøker, og forberede da teaterstykker, eller dukketeater, oppsetninger som han da opptrådte med og viste frem for de andre. Da var midtpunktet når barna skulle gå julebok for eksempel, da var det han som var den sentrale personen. Han arrangerte tablåer opp på fønstret, altså, og han hadde også forsøkt i retning av å arrangere skuespill, men de sier kildene at de assisterendes krefter strakk ikke til eller noe sånt, så det tilfredsstilte han ikke. Ok, men familien Ibsen, de lever altså livets glade dager her nede i Skien sentrum, hvis det tar tida før de flytter opp til Vestorp. Så går faren, Knut Ibsen, konkurs. Kan jeg bruke det ordet? Nei, du kan ikke. Nei, ikke sant? Jeg tror egentlig ikke man kan bruke fallitt heller, men la oss kalle det fallitt, for det var ikke konkurs, men fallitt er... Ja. Mistet masse penger. Ja, hva var det? Hva skjedde? Ja, det er det som skjedde. Det var det. At Knut Ibsen, han hadde, da han startet i forretningslivet, så startet han med det som man kaller for en bondehandel. Altså drev en kolonialforretning rett ned i gaten her, i Stokmanngården. Hvor han solgte ting som lokalbefolkningen hadde behov for, og som de derfor kjøpte han, og som han tjente gode penger på. Og så arver han da svigerfamiliens store handelshus i 1830. Og da er det tegn på at han legger om virksomheten sin, satser mindre på denne åpenbart veldig lønnsomme kolonialforretningen, hvor han da allerede det første året tjener like mye som rektoren eller ordføreren her i byen. Første året han startet om. Men så endrer han da og satser mer på tømmereksport og på kornhandel kanskje, men også på det brenneriet som har vært selve gullgruven til familien Altenburg. Og han finner da ut at han skal effektivisere produksjonen der. Svigermoren eide i mange år, og hun har tjent gode penger uten antageligvis å gjøre noe som helst her. Men han har da funnet ut at han, hvis han investerer, gjør noe smarte grep, så skal han tjene mye mer. Og det gjør han. Han tar opp lån da. Det gjør han for så vidt hele tiden, så det, han er optimistisk type. Han klarer det. Han øker og fordobler produksjonen til svigermoren. Blant annet ved å utvide sortimentet til brenneriet. Så han produserer ikke lenger bare den araken, eller
pastis, altså en sånn anisbrennevin som han som svigerfaren har drevet med. Men han utvider også med akvitt, som veldig mye billigere produkt å produsere og enklere å omsette blant oss vanlige bønder som bor her. Men så skjer altså det forferdelig uheldige at staten i ferd med å vokse frem og finner ut at det er litt uheldig det frisleppet de har hatt av alkoholproduksjon på fra 1816 eller sånt. Så når de strammer inn lovverket, så gjør de det med de eksplisitt for å bekjempe drikkeonde. Og det er dumt for Knut Ibsen, som nettopp har investert eller satset alt rett og slett på at han skal tjene penger på brenneriet. Så det går galt. Han taper penger på produksjonen. Og i tillegg til at han så, da satser han kanskje mer på trelasthandel. I hvert fall så finner jeg da at i den sommeren 1834, hvor dette hvor virkelig katastrofen skjer, da har han mer eller mindre gitt opp brenneriet sitt, og så satser han mer på tømmereksport. Men så har han det tømmer som han har kjøpt, har hengt seg opp i floke opp i Vrangfoss eller et eller annet oppi der. Så det kommer jo ikke ned til Skien. Og han har leid inn båten som skal eksportere tømmeret. Og begynner da at skipsrederen blir jo rasende på han, og til slutt så ender han opp med å få masse dagbøter, og så... Så da skjønner Knut Ibsen at nå er løpet kjørt. Nå funker ikke forretningen lenger. Og det han gjør da, er at han tar opp noen gigantiske lån. Så han har fremdeles kredibilitet. Det er bare han som har forstått at det går til helvete, og resten av omgivelsene tror fremdeles på han. Så da går han til en oppkomling i Porsgrunn og låner 1500 spesedaler, altså tre fete årslønner. Og så går han til Hamburg og låner fire årslønner til der, og så selger han dette tømmeret som han har mistet. Så han har åtte årslønner på kistebunnen i september 1834, og så slutter han bare å betale regningene sine. Lurt. Det var luksusfelt når du tenkte det, liksom. Det var litt sleipt, men det var jo det eneste som jeg tenker var altså hvis du ser bort fra det moralske, så tenker jeg at det dommeren gjorde var at han ikke cashet ut rennstøp. Ja. Når han hadde åtte årslønner liggende der. Samtidig som han har åtte årslønner, så de regningene han ikke betaler, de tilsvarer 20 årslønner. Så han har 20 årslønner igjen. Så han. Og moralen i visa, det er jo at familien etter hvert blir tvunget til å flytte fra Altenburggården og opp på Venstøp. Ja, det er jo, og her begynner jo virkelig, altså normalt, så er det her virkelig ting starter for Henrik Ibsen. Altså hos biografene. Ja, det her kommer barndomstraumen inn. Men dette var altså kalkulert, mener jeg, fra Knut Ibsens side. Han visste at dette kom til å skje. Og det å flytte opp til Venstøp, som skal være så forferdelig. Knut Ibsen selv har vokst opp på Rising. Som var like nær, det var nesten like stor gård. Og naboen var Kudru og rett syd for de. Ekstorm bodde på Grini. Paulsen bodde på Limi. Og det var jo altså, det var veldig mange fine familier som bodde på Lystgård i Gjerpen. Så det er ikke noe barndomstraume å flytte opp. Og det at det var så forfallent, altså det var 20 år gammelt, maksimalt 20 år gammelt det huset da familien flyttet inn der. Og han som bodde der før de var veldig lidenskapelig opptatt av å stelle i hagen. Så... Ok, men da passer det, for jeg har formulert et lite spørsmål til deg. Alright. Jeg forstår det dit hen at du ikke vil være med på at denne falitten, eller kall det hva du vil, ga grobunn for dikteren Henrik Ibsen. Du finner ingen konkrete holdepunkter for at Ibsen skriver for å gjenreise sin egen eller familiens ære, så det er altså mulig for en 7 år gammel gutt å totalt overse at far går konkurs og at familien blir tvunget til å flytte på landet. Svar for deg! Jeg
kjenner ikke så mange syvåringer egentlig, men han har jobbet på skole. Altså, der kan jeg jo lene meg litt på Øyvind Sigurd, og han mener i hvert fall at, at Henrik sannsynligvis ikke la merke til dette i det hele tatt. Jeg heller litt i den retningen selv. Jeg tror han, det som, den største forandringen for Henrik var det at han bodde, ble boende på Lystgården også om vinteren. De hadde jo bodd på Lystgården sommerstid tidligere også. Men, ja, for jeg tenker du, jeg skal være helt ærlig, jeg har liksom tenkt at, at hele den flytteprosessen, også jeg har tenkt som deg, at det ikke ga en grunnlag for forfatterskap, eller at det skal liksom sås et eller annet vondt hos Men så blir du provosert av boken min. Det er det jeg sier. Ja. Nei, men så plutselig må jeg tenke, men et 7 år gammelt barn, hvis jeg som 7-åring liksom måtte flytte, bare den prosessen, altså jeg mener, og standarden, må jeg ha gått noe ned, det ikke noe som, liksom, oi, altså, han våkner opp på et nytt, altså, et nytt rom, han, det langt til byen. Ja, jo, jo. jeg tror ikke at, fordi det som er kjernen i de gamle biografiene er jo at dette var et, altså en opplevelse av deklassering, at familien tapte ære, og at det var forbundet med skam og sånne ting, og flyttet til Venstre. Det kan jo hende at altså, historiene forteller at han fikk fremdeles de fineste klærene som han kunne få, og han ja, han var søsteren hans sier at det var på Venstre hun hadde sine kjæreste barndomsminner. Knut Ibsen, en av de som noterte anekdotene hans, Hans Haugen, han forteller det at han hadde inntrykk av at livet på Venstøp var veldig lystig. Og også i avisartikler så finner vi jo, eller i de annonsene i lokalavisen, så blir de invitert til skyteselskaper på Venstøp. De hadde fester der oppe, sant? Det var... Ja. Nei, jeg klarer ikke å se det barndomstraumet. Det er ikke traumatisk å slippe å bo i Skien sentrum, tror jeg. Ja, ok, så for å få det på det ene her, så Ibsen levde aldri i fattigdom og trengsel. Familien hadde det litt kjipt i januar, februar og mars 1843. Da, i de tre måneder der i hvert fall. Altså det som skjer i januar 1843, det at Knut Ibsen, han er jo ikke bare sånn fyllik, voldelig fyllik som går rundt og denger familien. Han har en jobb, faktisk, mens de bor oppe. Han jobber som fullmektig hos advokat Blom. Men i januar 1843 så får han beskjed om at det gikk i bruk for han lenger på kontoret hos Blom. Og så går det noen uker med hvor han skriver søknader om å få seg en annen jobb. Og så kommer de som har panteretten til gården Venstøp og banker på døren. Og det er da de gamle barna etter denne kaperkapteinen Hirschholm som bygget huset da. Så det er jo bare pantebrevet han har kjøpt gården med. Men de har blitt så for store i 1883 at de gjør krav på farsarven sin. Og da, det i praksis betyr at, ja, at gården havner på tvangsauksjon. Og den kjipeste dagen i oppveksten til, til Henrik Ibsen, det var 18. mars 1843, 2 dager før 15-årsdagen hans. Da kom Venstre på tvangsauksjon, og den kom på tvangsauksjon på lensmannsgården på Limi, altså der hvor han irriterende Pedersen bodde, han lensmannssønnen som banket opp Henrik et par ganger, og som kom foran han i konfirmasjonen kort tid etterpå. Ja, det var vond tid, men du kan ikke bruke den dagen eller de månedene og gni ut av hele barndommen til Henrik Ibsen. Det går i hvert fall ikke med på. Greit. Men jeg gir meg ikke jakten på traumatisk barndom. Som 15-åring, da i disse tider du snakker om her, så flytter Henrik Ibsen til Grimstad for å bli apotekerlærling. Var det noe en 15 år gammel gutt hadde lyst til?
Litt sånn kort og boring. Man rettes. Altså, igjen, jeg vet jo ikke om man hadde lyst til det, men å fremstille det som en sånn helt forferdelig situasjon, det synes jeg blir veldig... Det er urimelig hvis du måler Henrik Ibsen, hans biografi, mot alle oss andre som bor her i landet, så kanskje du fremstiller dette som en helt sånn forferdelig opplevelse. Det blir sagt av Francis Bull, som skriver i en artikkel at det som... Det mest sørgelige for Henrik Ibsen var at han måtte flytte til Grimstad, var at han måtte gi opp karrieren som kunstmaler. Han gjorde jo ikke det, for han fortsatte jo å male på apoteket i Grimstad, så det er jo ikke helt riktig. I tillegg så må vi si også at apotekeryrket var jo et ganske smart yrkesvalg. En av de nærmeste vennene til Henrik Ibsen, han drar samtidig i apotekalæret i Hønefoss og åpner senere opp apotek. Faren hans var nær venn med apotekeren her i Vindmøllers, så ja, dette var det jeg tenker på. Apotek er mer interessant fordi at det er en del av næringslivet som er forbundet med opplysningstiden på den tiden. Altså det er liksom, ja, det er forbundet med fremskrittstro og optimisme, kanskje sånn på menneskehetens vegne. I tillegg er det en næringsvirksomhet som er underlagt restriksjoner fremdeles. Nå var det jo et gryende frislipp av næringslivet i Norge på den tiden. Men akkurat apotekerne, de lever vel fremdeles beskyttet unna. Vi må jo ha en eller annen bevilgning, som drosjesjåfører og sånn. Mm. Jeg noterte her, mens Ibsen bor i Grimstad, så flytter familien til Snipetorp. Bare et lite. En annen ting som jeg også kom på, er det at Henrik Ibsen har jo antageligvis fulgt litt med i destilleriet til faren sin. Og det å destillere eteriske oljer og alkohol og sånne ting, er jo også en del av, så han har jo kompetansen. I tillegg så gikk han på, tok han privattimer i latin, som Halvdan Koht, som kjente søsteren til Henrik Ibsen, mener at det var for å forberede seg til apotekeryrket. Det var ikke et traume det her da. Greit. Jo, altså mens han bor i Grimstad så flytter familien til Snippetorp. Og etter at Ibsen har vært i Grimstad i 2 år, så reiser han hjem på sommerferie. Og så er han i Grimstad igjen i 5 år, før han så igjen reiser tilbake til Skien, egentlig da på vei til Kristiania. Og da har han akkurat skrevet sitt første skuespill, Katerina. Og når han da reiser tilbake til Skien, så er det siste gang han ser foreldra sine. Hvordan utarta dette siste møtet seg? Det er ikke så veldig mange kilder vi har for, som beskriver det møtet. Men noen kilder er det, og det de forteller om er at det er da særlig Hans Haugen, som vi kjente Knut Ibsen på sine gamle dager. Og han forteller da at særlig Knut var veldig stolt av Henrik, at han hadde debutert som dramatiker. Han dro han rundt til slekt og venner og viste ham frem og skrøt av ham, og han forteller videre at Henrik hadde på seg en slengkappe og så brydd ut. Og ellers så forteller søsteren at han kom liksom en pust fra den store verden, selv om det bare var Grimstad, unnskyld, Grimstad. Og ja, så det er på en måte bare god stemning. I tillegg så vet vi jo at i hele den perioden hvor han har vært borte, altså i alle de årene i Grimstad, så har det blitt kartlagt at han sendte brev hjem annen hver måned og mottok brev annen hver måned. Så han har jevn kontakt med familien i hele den perioden. Riktig. Og det gjør jo egentlig det som kommer etterpå, ja, mye mer gåtefullt. Ja. For hvis han hadde hatt en helt forferdelig barndom, og faren var rasende fordi han fikk et uekte barn i Grimstad, så kunne vi kanskje forklare hvorfor han ikke lengtet hjem. Men nå må vi tenke nytt om det også. Ja, ja, for det er notert at etter dette siste møtet, så tar jo Ibsens karriere fullstendig av ganske fort. Han skriver et teaterstykke til etter Katerina, nemlig Kjempehøyen, som blir antatt og spilt. Altså den andre teaterteksten Henrik Ibsen skriver i hele sitt liv, blir satt opp på en scene. Det er jo ganske utrolig. Har ikke du opplevd det selv? Ja, hele tiden.
Og så skriver han da etter hvert en rekke skuespill som alle blir iscenesatt. Det ingen refusjoner. Etter hvert så skriver han da det som blir hans store internasjonale gjennombrudd, nemlig nevnte Brann. Og karrieren tar fullstendig av. Og parallelt med dette så lever da familien Ibsen sine liv her i Skien. Hvordan står Henrik Ibsens liv til resten av familien? Hvis vi starter med Knut, for eksempel med faren, hva skjedde med Knut Ibsen? Ja, og så tar vi utgangspunkt i Brann 1866. Da fremstår... og det er jo kanskje litt problematisk nå, at Henrik Ibsen blir litt usympatisk her, sånn som jeg fremstiller, men det er jo altså, ikke meningen, egentlig. Faren hans har i 1866 vært registrert som fattig i 9 år. Han har da blitt forlatt av sin syke kone, som har flyttet hjem til datteren Hedvig, som på denne tiden bor i bedehuset til dissentermenigheten, altså de ekstremistene som brøt ut av landmannsbevegelsen, eller ble kastet ut av landmannsbevegelsen. Der lever han sitt liv. Ja, han lever da de siste 12 årene av sitt liv som en ensom gammel mann som bor på forskjellige hybler rundt omkring i byen, og får penger av halvbrødrene sine, som er selvfølgelig søkkrike. Og han har jo helt sikkert råd til å ha hushjelp og sånne ting, selvfølgelig, men... Er dette et fall? Ja, dette... Jeg forstår deg liksom... Familien Ibsen går under, sant? Det er ikke egentlig den historien jeg vil forandre på. Familien Ibsen kollapser fullstendig og går i oppløsning. Men det var det som skjer etter at Henrik Ibsen har flyttet hjemmefra. Mm. Så det er ikke med på å prege barndomstraumene hans. Men familien Ibsen kollapser på denne tiden. Altså. Blant annet faren begynner å drikke litt til og med. Så der har vi litt alkoholisme inne i bildet. Men ikke sånn slem... alkoholisme, egentlig, for barna i byen elsker å oppsøke han og høre og fortelle historier, og Knut Ibsen elsker jo å fortelle ting og lage dikt og danse til og med for små barna her i byen. Men altså, du sier at dette ikke igjen ikke gir noe grunnlag for sånn traume hos Ibsen, men han får vite om familien sin gjennom brev. Hvordan er liksom, hvorfor, altså der sitter han og om ikke bader i penger, så er det ikke så langt unna. Hvordan er det han kan liksom tillate seg, det er ikke du svare for, men tillater han seg, og bare leve livet sitt helt liksom avskåret fra resten av familien? Ja, det gjør han, helt klart. Ja. Han, etter han har hjemme i 1850, så er det ingen tegn til noe korrespondanse eller noe forsøk på å etablere kontakt med resten av familien før 19 år etterpå, altså i 1869, da dør moren hans, og i den forbindelse så sender søsteren et brev til Henrik. Og så går det 4 måneder til etter han har mottatt det, og så svarer han på det brevet. Nei, som sagt, Henrik Ibsen blir kanskje litt usympatisk her, men det er også gåtefull da. Ja, nå får ord om hva Ibsen svarer søsteren sin. Søsteren skriver «Mor er død», ikke sant? Hva svarer helten vår, mannen, som vi liker så godt? Hva svarer han? Ja, han sier først beklager at jeg ikke har svart på ditt brev før nå. Det tok 4 måneder å svare på det. Og så sier han da at «Så vår kjære gamle moder har altså gått bort. Takk fordi du har båret byrden for oss andre». Og det er det eneste han sier om sin mor, som ifølge alle biografer var liksom... Ja, Henrik var særlig glad i sin mor, sier biografene, men det er jo altså ingen tegn til at han var så veldig glad i henne. Skjønner. Altså, 19 år... Hvis jeg fører til en annen ting han sier, for dette er det eneste han sier om dødsbudskapet som han har mottatt. Men han vet åpenbart, det brevet som Hedvig sendte til Henrik har blitt borte. Men det er åpenbart at hun har skrevet en del
inspirert av denne åndelige vekkelsen som som rir byen. Mm. Og han ord om Lammers bevegelsen kanskje? Ja, det kan jo bli en ganske lang historie, men jeg skal stoppe der. Ja, men i hvert fall så sier han forsøk ikke på noe omvendelsesverk. Han altså han avviser henne, og så sier han også at du kan godt fortsette å skrive brev til meg, men ikke forvente at jeg svarer. Klart. For denne Lammers, han uttaler seg om teater. Hva er det han sier? Ja, dette er jo med på, mener jeg, med på å forklare Henrik Ibsens avstand til Skien. Det at ja, skal vi ta det? Har vi tid til å ta det? Ja. Altså, Lammers kommer jo til Skien i 1850, og på den tiden da Henrik Ibsen har vært hjemme for siste gang. Og Lammers har en appell både til arbeiderklassen og bøndene i Skien, som er inspirert av Hauge. Altså, og han appellerer også til den gamle overklassen av mer eller mindre sånne fallerte familier som kommer fra gårder rundt omkring i Gjerpen, som er inspirert av hernhytterne, eller altså en sånn annen form for pietistisk retning da. Så blir det en konflikt mellom disse, ja, så bryter jo Lammers ut av statskirken, alle disse følger etter han, og de etablerer sin egen menighet og så videre, og så begynner konfliktene å oppstå innad i Lammersbevegelsen, og Lammers blir så lei av disse her overklassebarna, som tror de vet bedre hele tiden, så han hiver ut 24 medlemmer, og de har da navn som vi kjenner igjen fra Henrik Ibsens oppvekst, altså alle sammen er en del av bekjennskapskretsen til familien Ibsen. Og de går da umiddelbart i opptog til Børsesjø og døper seg der i sin nye menighet. Så de lager sin egen menighet som de kaller Dissenter-menighet. Sommer som vinter så er det, du beskriver en herlig scene med en 80 år gammel dame som i desember blir døpt. Ja, da har ritualet flyttet ned til, eller ja, de flyttet ned, så de har begynt å døpes i Gjellevannet, noe som redaktør Bagger i avisen blir rasende over. Men da er det også, ja, da hugger de hull i isen og døper da voksne og barn. Og dette er det andre Ibsen-byen som heter Narve Fulsås, som mener at det er dette som egentlig er familien Ibsens deklassering. Det er her man gir opp liksom alle idealene til den gamle overklassen da. Riktig. Og er du enig i det? Jeg prøver å være så enig med Narve Fulsås i alt han sier. Det er bare en eller to ting jeg ikke er enig med. Ja. Du bare skyter kjapt inn. Du må si hva Lammers sa om teater i Skien kirke, hvis jeg husker rett. Ja, det var det. Var det. Hmm. Jo, for det er jo med på å forklare distansen. Altså, dette er jo før han bryter ut og har sin egen menighet, men da prøver han å forandre kirken innenfra, noe som viser seg å være ganske håpløst. Og da er det er igjen redaktør Bagger da, som går ut i avisen og oppfordrer befolkningen på lederplass til å forhåndskjøpe billetter til teater som skal komme. Hvis ikke de har forhåndskjøpt billetter, så kommer ikke teateret. Og slett så han liksom, nå må dere huske på, kjøp billetter til teateret. Og da tordner Lammers fra prekestolen i Skien kirke den påfølgende søndag at det kan umulig være noen her i Skien som har lyst til å gå i teater. Teater er en synd, og det må ingen drive med. Og dette tenker jeg at Henrik Ibsen kanskje har fanget opp når han da virkelig har blitt etablert som dramatisk forfatter i Bergen. Men Hedvig fortsetter å være stolt av broren sin, eller? Ja, det virker jo som hun blir veldig, veldig stolt av henne etter hvert i hvert fall, men jeg tror akkurat mens dette koker på, så er det vel ingen som tenker så veldig kanskje på Henrik, eller det, jeg vet ingenting om akkurat det da, men antakelser, ja. Ja, men hun er jo veldig stolt av ham som, når han blir gammel mann og vil gjerne at han liksom også skal ha litt av den samme forståelsen av Gud som det hun har. Riktig. Jeg går litt videre. Det går altså 19 år til Ibsen skriver da sitt første brev til søsteren. Og det går 24 år før han da ser sin bror Ole for siste gang. Altså de møtes kanskje i Kristiania. Du må si litt om bakgrunnen for dette møtet. Hvorfor er det ikke sikkert? Nei, det
Ja, det jo, du, eller vi var innom Narve Fulsås, han da, vi uenige i akkurat dette her. Dette en kilde som Ivo de Figueiredo fant i et arkiv oppe i Trondheim. Så bakgrunnen, akkurat hvorfor, det vet jeg ikke, men det som var, at Henrik Ibsen var i Norge på visit i 1874. Antageligvis har da broren hans lest om det i avisen. Og oppsøker da, hvis nok Henrik, uanmeldt i leiligheten hans. Hvorpå Henrik åpner døren, han har ikke sett broren da siden han var 14 år gammel. Og så sier han, hvis nok, hva vil du? Jeg ser meg ikke i stand til å støtte deg. Og så lukker han helt døren. Ja. Så, men dette er en kilde, men den er skrevet liksom kort tid etter det skjedde. Det er jo ingen andre som har vært der i den situasjonen og hørte, så sånn sett kan man jo innvende en del mot den kilden da, men denne historien har i hvert fall eksistert både innad i Paus-familien og innad i dissentermenigheten. Så det er flere som har kjent til varianter av denne historien, av at han blir oppsøkt av familien og avviser den. Riktig. Vi må ha tid til å forsvare å snakke litt om det tidligere, men dette med Ibsens forhold til Skien by, det er jo et traume, hvertfall for byen. Ja, byen skal folk ringe, ikke sant? Situasjonen er sånn at Henrik Ibsen får en gate oppkalt etter seg da han var 44 år gammel. Han får en egen park. Festiviteten ble åpnet på bursdagen hans, med da kransepålegging av bysten hans. Hvordan var det Ibsen svarte på all denne hederen og æren? Dette med festiviteten, det ser ut som han likte ganske godt. Han satte pris på å bli invitert, i hvert fall, virker det som. Men han ville jo ikke komme. Så han skrev et brev til søsteren, som var ment for høytlesning under denne seansen. Da. Hvor han sier at han ikke akkurat lengter hjem, men han sier at hvis han kommer til Norge igjen, så vil han ta en tur til Skien og se det gamle hjemmet igjen. Sånn da. Men, ja. Men, utover det så er det ikke så veldig mye... Nei, så begynner han, så blir han liksom mer og mer irritert, virker det som. For da har han, kort tid etter han skriver det brevet, så kommer han jo faktisk til Norge. Og da merker vi jo alle at han hadde ikke tenkt å innfri det løftet, så han drar til Nordkapp først. Og så bosetter han seg på Grand. Og så senere Victoria Terrasse og Arvids gate. Men da blir han jo i Norge etter 1891. Men han kommer ikke til Skien. Og det fortelles at det er gamle barndomsvennene som oppsøker ham på Grand Café. Og bor på Henrik da, eller... Ja, banker bor og sier liksom, kellner, få den mannen vekk. Eller en dame som kommer bort og introduserer seg og sier, husker du meg? Nei, det gjør han ikke. Altså, ja, veldig sånne avvisende historier da. Men søsteren hans oppsøker han også på Grand Café da. Så de møter hverandre 40 år etter 1850. Men det er altså det eneste kjente møtet mellom Henrik Ibsen og en representant for liksom den nærmeste Ibsen-kjernefamilien da. Men hun har med seg datteren sin, Anna. Og Anna og Henrik utvikler da merkelig nok et ganske nært vennskap. Fantastisk. Ja, veldig snodig. Du har sagt en setning som jeg likte veldig godt. Du sa, vi forsøker å gjøre han til en av oss. Og det var han aldri. Ja, det var godt sagt. Har jeg skrevet det i boken? Du sa det til meg. På kafé. Ja, nettopp. Ja. Kan du utdype det? Ja, men det er jo det som har vært prosjektet som ligger da implisitt i hele ideen med litteraturhistorie. At det er forfatter som du skal kunne knytte det til og identifisere det med og liksom gjøre til din. Men Henrik Ibsen, han hadde en distanse til det norske, kan du si, eller til oss alle sammen hele tiden. Så det er ikke bare Skien han
ikke liker. Han liker ingen av oss, egentlig. Det er fint. Det er fint. På Venstøp så viste man i veldig mange år en video der en som fremstilte var Ibsens far i fylla dikta bokrittet for barnet Henrik Ibsen. Og dette her er selvfølgelig påstand som det ikke er dekning for. Dette er en måte man har tenkt at vi kan formidle Ibsens barndom til barn gjennom å bruke litt av teksten hans, ikke sant? Så slår vi det sammen med biografien hans. Altså, er det ikke en fare for at vi liksom mister interessen for Ibsen hvis alt skal liksom forklares og avdramatiseres og bevises? Ja. Kanskje, eller jeg ser det som jeg ser som en fare potensielt i prosjektet mitt hvis man fortsetter med det sånn som jeg har gjort det nå. Altså det som jeg har, så det har vært viktig for meg å få vekk all litteraturen fra biografien. Fordi at man har hatt så veldig lyst til å knytte, altså si at Jon Gunt var inspirert av faren til Henrik Ibsen, og at Mariken var inspirert av, eller nei, altså... Inspirert av mor også, ja. Ja, mor også. Og villan, eller utspiller seg på Venstøp, og så videre, og så videre. Så jeg har vært, og det mener jeg har vært en kilde til rot i biografien, og til egentlig en nedvurdering av diktningen. Så det som jeg ønsker er å, som jeg har gjort med boken, er å skrelle vekk all diktningen fra de historiske kildene, og så fortelle den historien ut fra historiske kilder. Men hvis man bare fortsetter på den veien og ikke knytte, altså bestandt benekte at han kan ha tenkt på Skien når han skrev ditten og datten, hvis vi liksom bestandt hevder at det ikke finnes noen forbindelse mellom liv og diktning, så kan vi liksom godt låse døren opp på Venstøp og eller brenne det opp for den saks skyld. Altså dette handler jo om vår legitimitet som museum egentlig, så det må være noen forbindelseslinjer, men for å kunne finne de forbindelseslinjene så må du jo først kartlegge historien. Så det er det jeg har gjort nå. Nå kan vi begynne å spekulere over sånne ting. Men å liksom dikte inn bokrittet i barnevent, nei. Kjære Jørgen Hove, tusen takk skal du ha. Jeg vil gjerne anbefale alle å lese denne boka. Jeg fikk i hvert fall utrolig masse ut av det. Så tusen takk for at du har brukt så sinnssykt mye tid på dette her, og da sånn at jeg kan sitte der og bare ta inn denne kunnskapen. Tusen takk. Dette er stort for museet, for teatret, for litteraturen og for Skien. Så vi får trykke den til vårt hjerte selv om man motsetter seg det. Sånn vil det fortsatt være. Så fortsett å snakke sammen, begynn å diskutere, kjøp boka, begynn å lese. Og den er til salgs rett her nede. Og takk for nå. Thank you.